Hvem det Magnus som med seg I dag I sitt tog? Han født 17. mars I 54 I et bedehusmiljø I Saudeha. Og han sanger, komponist og rockefest evig kjent som han har 10 spellemannstøyter. Ohoi! Og så har han laget nytt album som nå nummer 25 tar godt imot. Bjørn Eidsvåg! Hei! Yeah! Bjørn Eidsvåg! Bjørn Eidsvåg! Bjørn Eidsvåg! Bjørn Eidsvåg! Bjørn Eidsvåg! Ho, Bjørn Eidsvåg! Bjørn Eidsvåg! Velkommen! Bjørn Eidsvåg! Bjørn Eidsvåg! Bjørn Eidsvåg! Yes! Hello, kids. Endelig! Endelig. Vi har hatt lyst til å ha deg på besøk så lenge. Fantastisk velkomst da. Ja, veldig. Utrolig. Ja, men du kan ta et det. Ja, det jeg beklager. Rosemaling her. Rosemaling. Hva synes du lokkene mine for mye I trynet? Ja. Ja, men Det greit. det bare å rydde opp. Du, hjertelig velkommen, og herregud, Takk, gutter. nytt Veldig album, hyggelig. som det 25. albumet. Ja. Det jo helt... Og det jo sånne tall som jo helt enorme for oss. Vi har ikke gitt ut et eneste album enda. Har vi ikke? Nei. Ikke gitt ut noe album, vi. Nei. Det litt rart. Og du har gitt ut 25 og har gått forbi. Du ligger på toppen du nå. I VG-lista. Den nye VG-lista som tar med streaming og alt. Der topper du. Det veldig gøy, fordi at alle forventet jo at når streaming-tingene ble tatt inn, Så kidsa komme. Så skulle kidsa komme, og så skulle norskandelen så å si forsvinne. Men sånn gikk det ikke. Det Og fett. det veldig fint. Platen din heter Far faller. Far faller. Fortell, Nei, hvorfor? det handler ikke om pasta. Nei, det handler ikke om sommerfugler. Det veldig mange som... For det en Sommerfugler? ja, det en pastaform som heter farfalle. Da må jeg stryke mange spørsmål. Som betyr... Ja. Det veldig inn på sidekick-avdelingen da. Ja, jeg vet det. Og farfalle betyr sommerfugl, så det mange som har det moro med det. Men dette her handler da om at man mister sine idoler og sine forbilder, sånn sakte men sikkert med tida. Som regel gjør man det, i hvert fall. Ja, det Eidsvåg selv som faller, eller... Eidsvåg selv har falt, både gamle Eidsvåg og unge Eidsvåg, og de unge som kom etter meg skal nok også falle. Ja. Men det jo, altså, noen ganger så jo det helt streit. Det greit for at vi må det for å finne tak I oss selv. Altså, selv deres barn må en dag bli skuffet over hva dere har gjort og gjør. Kult! Sånn det. Ferdig falt. Bra. Flott å ha deg her. Fint å være her. Fint å være her. Men hvor du I prosessen nå da? Platen ute, turnerer du? Ja, nå det kjekkeste av alt. Nå vi ute og reiser. Og det det så utrolig gøy. Av og til så tenker jeg at jeg bruker det å gi ut en plate som et påskudd for å få lov til å ut og reise. Det kjenner jeg igjen 100%. Ja. Jo, men vi kan... Selv om du aldri har gitt ut et album. Ja, men vi har gitt ut mye annet drit som vi må Ja, du har det. spille. så... Men en ting som kjipt da med å være på turné, jo for så vidt altså, det absolutt verste med å reise på turné, og, altså, som kan skje når du reiser sånn, at du blir sjekket inn på et rom hvor det bor folk. Det Jo, men det har... alle dere hotellfolk, sjekk oss aldri inn på et rom hvor det bor folk. Nei. Jeg opplevde I fjor, tror jeg det var, I forfjor, så skulle vi veldig tidlig av gårde fra Gardermoen, og så måtte vi dra fra, vi hadde spilt I Kragerø, dro inn til Gardermoen, skulle overnatte på et hotell for å nå flyet. Klokka var 2 på natta, jeg ble sjekket inn, gleder meg til endelig å legge meg I senga, og så åpner døra, der ligger det en mann I senga. Han reiser seg opp og skriker. Og så jeg ut, og jeg ble forferdelig deppet og skremt selv. Men så kom jeg på, tenk på han. Ja, det Ja, fordi at det greit nok. Det greit nok at hvis det hadde vært noen andre, en vaskedame eller noe sånt, så jo det på en måte bare en hendelse. Ja. Men det som skjer for han, det jo en drøm. Altså, jeg vet ikke hva jeg drømte det, at Bjørn Eidsvåg plutselig stod på rommet mitt.
Men det er jo ikke noe å si på den, for det første, alt du har utrettet, 25 album og 300 000 millioner låter. Men også, du har jo en veldig ungdomlig livsstil, sant? Du kjører denne P3-greien ganske hardt. Jeg vet ikke om vi skal ta det som en kompliment, eller om at det er litt ekkelt. Nei! Men det er i hvert fall muligheter når du jobber med yngre folk, og det gjør jeg jo på scenen, altså musikere, så er muligheten for å holde seg oppdatert større enn om jeg skulle synke hen og gi etter for iboende latskap og tenke at nå har du gjort nok, og nå kan du slappe av. Men der jeg tenker du skiller deg ut fra andre P3-programledere, sånn ung eller gammel. Det er ikke så veldig mange av de der unge, hippe programlederne som ringer til helikopteret sitt på slutten av sendingen og sier du, nå er jeg snart ferdig på opptak, gidder du å kjøre klart helikopter, for jeg er på vei? Det er litt fett å kunne gjøre. Det har skjedd. Det har skjedd? Akkurat det har skjedd. Du eier et helikopter sammen med en... Nei, vi eier 3 helikoptre. Ja, unnskyld. Det høres jo... Men det er jo tøft å ankomme en spillejobb i helikopter. I begynnelsen hadde jeg ikke så lyst til at det skulle bli sett at vi kom i helikopter, for det er jo ganske klysete. Men de verste ting, altså vi landet en gang på et jorde ved siden av en garasje som var nymalt. Altså det var en eldre herre som hadde brukt en hel uke på å male garasjen sin. Og det var høst, og den garasjen ble altså pepra med løv. Så han måtte... Det kjentes ikke så bra ut. Angret du også stakk? Eller gikk du bort og plukket ned noe? Vi gikk bort og plukket ned, og unnskyldte meg sterkt. Men han var altså så fjetret, både over at det var vi som kom, og at det var helikopter så å si i hagen hans. Han hadde aldri sett det før, så han tok det veldig sporty. Det høres jo litt ut som kan ligne på noe av det som ungene mine kommer hjem med fra barnehagen. Altså sånne løv som de hentet og limt på et ark. Så kunne du ha skrevet sånn Bjørn 53. Du, vi skal ha litt sånn quiz og sånt. Vi liker å ha litt quiz og moro. Ja. Og denne gangen så har vi overlatt ansvaret til en, jeg vet ikke hvor lurt det er. Magnus Devold, kan du komme ut? Ja, jeg har laget en liten spørrelek. Du har laget spørrelek? Ja. Bukseskredder eller jukseskredder? Spill opp. Vignett. Ja, velkommen til bukseskredder eller jukseskredder. Vi har fått opp en rekke med 5 skreddere. 3 av dem er ekte bukseskreddere som har skredet bukser fra de var spedbarn. Men 2 av dem er jukseskreddere som har jukset seg inn i rekken. Oppgaven din, deltaker Bjørn Eidsvåg, det er å finne ut hvem som er bukseskredder, og hvem som er slu og sleip jukseskredder. Du får lov til å stille 2 av skredderne et kontrollspørsmål hver. Er oppgaven forstått? Ja, er oppgaven forstått? Ja. Jeg bare skal si at vi pleier å ha aktiviteter som har noe med gjesten å gjøre. Er det noe vi ikke vet her? Ja, Bjørn har jo vært skredder i mange år. Han ble kalt rockeskredderen. Ok. Er dette sant? Har du vært skredder? Dette er sant, ja. Du har vært skredder? Jeg har vært skredder. Du har vært skredder i mange år. Ok, kult. Og så har jeg vært hos skredderen i dag. Nei! Oi, Er en bukseskredder eller en jukseskredder? Det var en ordentlig skredder. Ja. Altså en bukseskredder. Ja, men da er du... Vi kan bare skredde i gang quizen, vi. Ja. Mål opp i lengder og bredder. Vi vedder. Er det bukseskredder eller jukseskredder? Hvilken skredder vil du stille det første spørsmålet? Nummer 5. Nummer 5. Hvor tar du mål hen når du skal sy en bukse? Du tar livvidden, hoftevidden, stuss, utvendig lengde og innvendig lengde. Han er skredder. Stuss. Ja. Og neste skredder du vil spørre? Finnes det forskjellige, til nummer 1, finnes det forskjellige sømmer man kan bruke når man syr? Ja, det gjør det. Det er mange forskjellige søm. Nei.
Ja, altså det er ikke Du får bare ett kontrollspørsmål. Det er ikke et godt spørsmål, så det var liksom bare et spørsmål mens jeg tenkte. Ja, men beklager, sånn er reglene i bukseskreder eller jukseskreder. Du får bare ett spørsmål per deltaker. Er du nå klar til å avgi et svar? Jeg er nå klar til å avgi korrekt svar. Ja. Ja. Vi skal ha 3 skreddere. Ja. Skredder, eller deltaker nummer 5, Ja. nummer 4 og 1. Ja, ok. Tusen takk. Det var alt vi rakk her fra bukseskreder eller... Du har ikke tenkt å komme med svar? Er ikke det litt av greien? Nei, jeg har mistet litt oversikt fordi jukseskredderne begynte å blande seg sammen med bukseskredderne bak scenen. Ok, men har ikke du sånn lapp på sånn som du hadde på kuskene? Jo, det har jeg. Ok, bukseskreder, jukseskreder, snu deg rundt. Ja, Oi! Se her, ja. det var jo en av 3... Nei! Nei. En av 3 riktige. Gratulerer, det var synd, Bjørn. Veldig bra. Veldig godt gjennomført. Middels godt gjennomført. Gratulerer. Det var synd. Jeg er skuffa over egen innsats. Ja, vi skal ta en liten pause. Vi er tilbake rett etter pausen selvfølgelig. Da skal Magnus lage sin egen seng. Og vi skal fortsette vårt eventyr nede i Tanzania. Gi en kjempeapplaus til Bjørn Eidsvåg!